En riktig god mandagsmorgen alle sammen, og velkommen til Børsmorgen her hos oss i Finansavisen. Mitt navn er Marius Thorensen, sammen med aksjekommentator Carlo Månes på Smestadammen her i Oslo på en mandag, der vi også har fått beskjed om at finansdirektøren i XXL går av. Skattek Hydro og Equinor har satt i gang driften av en ny solpark i Brasil. Norsk inflasjon kjøler seg ned, og 2024 kan bli året der det virkelig skjer noe stort i aksjeselskapet Castor. Det skal vi snakke mer om med dagens gjest, Martine Kverne fra Nordea, som er med oss straks. I markedet i dag så er det ventet at hovedindeksen vil starte ned 0,2%, i hvert fall følge estimatene til det med markeds. Vi så en oppgang på 0,4 på fredag. Vi fikk jo så da de famøse jobbtalene fra USA, non-farm payrolls, altså jobbveksten utenfor landbruket, endte på 275 000 jobber i februar. Det var ventet rundt 200. Og så får vi også merke oss at januartallet, som har gått opp på 300-tallet, ble kraftig kuttet ned med 167 000. Ledigheten steg også litt uventet fra 3,7 til 3,9 i forhold til forventningene. Og så får vi også merke oss at lønnsveksten i USA fortsatt holder seg ganske høy, 4,3% på årsbasis. Wall Street endte ned, særlig teknologibørsen Nasdaq, 1,2 i minus. Dow Jones så vidt ned 0,2, S&P 500 ned 0,7. Og så får vi også ta med da, når det gjelder å følge med, for amerikanerne, de har gått over til sommertid allerede, i hvert fall med unntak av Arizona og Hawaii. Det betyr at Wall Street åpner litt tidligere enn vi er vant med. 14.30, de ligger nå bare 5 timer bak oss i New York. Og sånn skal vi ha det helt frem til 31. mars når vi nordmenn og resten av Europa også går over til sommertid. Litt blandet i Asia på morgenkvisten i dag. Hang Seng oppe 1,3, mens Nikkei ligger ned 2,2. Nordsjøoljen så vidt opp 0,25% til $82 fatet. Jeg nevnte XXL, sportskjeden. Der går finansdirektør Stein Eriksen av til sommeren, meldte XXL om sent fredag kveld. Han har takket ja til å bli finansdirektør i et annet selskap, og han forlater selskapet da etter at regnskapet for andre kvartal legges frem i juli. Vi får også merke oss at nedsalget i Ultimovax, det fortsetter. Leif Askvik, som er i styret og tilknyttet Sundt-familien, har både selv solgt, og holdt jeg på å si på vegne av Sundt, de har også solgt Rubb og Stubb av det de har. Styremedlem Ketil Fjæringen har også solgt unna aksjer, kommer det frem i flaggemeldinger i løpet av helgen. Kongsberg Automotive har blitt tildelt en 7-årig kontrakt til en samlet verdi av litt over 22 millioner euro for en produksjonsløsning til plug-in hybrider som skal starte opp nå i 2024, og det er da en kinesisk bilprodusent som har gitt dem den kontrakten. Til slutt så tenkte jeg bare å nevne Scatec, Hydro Rein og Equinor, får vi si, fornybarkameratene i Brasil. De meldte sent fredag at de har satt i gang produksjonen nå da på Mendubim solpark. 531 megawatt er det snakk om der. Det gir dem nok kraft til å forsyne rundt 600 000 husholdninger ifølge Scatec, og man har da inngått en kraftsalgsavtale med Alunorte, dette hydroanlegget, på 20 år som dekker rundt 60% av kapasiteten til anlegget. God mandag og god morgen, Carl Johan. Vi kan ikke bare snakke flybar, vi må snakke litt halvledere og ja. Tech også, fordi Nvidia var ned ganske mye på fredag. Ja, den var jo intradags var jo ned 11% og eventuelt ned nesten 6%, så det var en sånn stor reversal dag da. Og dersom dette er toppen, så vil Nvidia da ha toppet med like stor andel av market cap som Cisco hadde i TMT-boblen med 5,25%. Ja, for du husker dotcom veldig godt. Jeg husker det veldig godt, for da var jeg i New York, og vi hadde jo Nokia, liksom var midt oppe i det. Vi hadde jo det jobbet, vi hadde beste Nokia-analytikeren, først i Lauri Rosendal, og så Mika Paloranta, og de ble jo flyttet inn til USA for å forklare kundene hva som skjedde. Og da kom du veldig nær innpå, Skramstad, som var analysesjef i, han hadde 10-kamp-rekorden i Norge da, i Wellington, og sa det at dette er årsaken til vi bruker lokale meglere. Her er en rapport fra et stort meglerforetak til 140 stykker som har skrevet den. Det er totalt useless. Det er helt håpløst. Det nytter ikke å bruke dette her. Men lokale meglere som vet hva de snakker om, det liker vi godt. Og det er jo, sånn bør det fortsatt være med. Men nå er vi litt utenfor da. Men vi har jo en viss leading indicator. Det er jo bare å se på hva som har skjedd med Nordic Semiconductor. Den er med 67%. Og det kommer jo til å skje med Nvidia også, for det som på toppen da, når Cisco de hadde 50% markedsandel og 50% margin, men de drev og kjøpte selskaper hele tiden og opsjoner til de ansatte, så det var et helt annet spill. Jeg var jo ung i skolealder, men jeg husker de kjøpte Tandberg, altså norske Tandberg. Ja, men det var mye senere. Ja. Altså, de kjøpte teknologiselskaper for å prøve å holde unna enhver konkurrent som kom opp, og de routerne da, routerne som han solgte da, de får jo kjøpt på Walmart nå for $100 stykket. Det er ikke så mye verdt. Det er det samme som kommer til å skje med disse chipskålene til Nvidia, de som koster 40
40 000 dollar om 20 år, så får du det til Walmart eller på eBay til 100 dollar stykket. Og markedsandelen til Nvidia er 75%, og de har 75% margin. Hva kan gå galt, ikke sant? Lisa Su er vel det som kan gå galt, altså sjefen i konkurrenten AMD, for at hun er også i gang med å rulle ut satsing på GPU som kan brukes til store språkmodellene. Og da viser du seg det at det er jo fra sin egen slekt man skal ha, du ned ved søskenbarnet til Jensen Wang. Da. Så det blir jo slekter da, som kommer til å ta ned Nvidia. Og, så det er jo interessant det at det er bedre å være god på halvledere enn å være diktator, ikke sant? Så det kommer fra Taiwan, det er der det sitter, men Nvidia er helt klart alt av det boblet, og når du ser folk jubler over ting de ikke skjønner, det blir ikke mer boble enn dette her. Og det kan godt ende til toppen, men det kan godt ende, vi skal en liten tur til opp igjen, slik at vi får danne en sånn Batman-formasjon, du får dobbelt topp, slik at du får bare to muligheter til å selge på topp, noen ganger får du bare en, og det er mulig dette her. Det er mulig vi ikke når da, liksom, den 1000 dollaren per aksje som alle har prøvd å få til, da. Men for det er det man har prøvd å få til. Og du ser jo også SoftBank, Japan-markedet var ned med 3% i dag tidlig, og det er jo bare et speilbilde av det som skjedde i USA, for SoftBank er ned med 20%, og de japanske aksjene som er ledet inn mot teknologi var sterkt der, og derfor er Japan ned i dag. Ja. Så be careful out there. Det har jo vært en helt spinnvill oppgang, og problemet for ikke bare profesjonelle forvaltere, men også vanlige investorer, blir jo hvor lenge skal du sitte på det der godstoget Nvidia, fordi hvis du ikke sitter der, så går du jo veldig, glipp av veldig mye avkastning også, så det er jo liksom, psykologisk er jo dette her litt sånn tricky, fordi du ser hele tiden at hvis du har tatt penger av bordet, så hadde du kunnet tjent sånn og sånn og sånn mer, og det blir jo altså alle mulige fond som ikke sitter i dette her, sliter jo også med å holde tritt med markedet. Ja, akkurat det er veldig vanskelig, men denne bobla her er mye enklere å identifisere enn den bobla, en TMT-bobla, for TMT-bobla hadde du alle emisjoner, masse små selskaper, det var liksom dette her pluss 2021, det var TMT-bobla, hadde liksom alt i seg. Nå er det bare 20 aksjer som går, og all veksten er i disse 20 aksjene, og en del av de begynner å falle av også, Tesla er jo ned med 50%, så dette her er bare noen få aksjer, og det gjør at man må være enda mer forsiktig, og da også var det sånn at det var mange aksjer som ikke gjorde det bra, det var jo snakk om old economy aksjer, denne gangen her så har vi jo også en bankkrise under oppseiling i USA som man må håndtere, og vi har inflasjonsproblemer, og du har en rekke statsledere, det er valget i USA hvor du har en presidentkandidat som ikke har de beste hensikter, så det er jo en litt annen sammensetning, så du kan jo si det sånn at så lenge det man holder likviditeten i systemet, så kan man holde ting gående, men vi er avhengig nå av at det kommer andre sektorer og tar et sterkere løft av, og for å få det til så må rentene ned. Jeg tenkte på, jeg skulle bare slå opp i dataene, for så vidt jeg husker, passerte ikke Novo Nordisk Tesla i markedsverdi her nå? Jo, det er mulig, ja. Det er også ganske spinnvilt det vi har, så det er ikke bare USA all action skjer, men det er jo en sånn ekstrem oppgang i noen eller få selskaper da. Ja, og det er jo, det er klart, fed med medisin, det er lett å gå ned i vekt, det er vanskeligere å holde vekt da, så det og du må jo fortsette å ta det, du må fortsette å ta den medisin hele livet for at du skal holde vekta nede, og da blir du sur og grinete og får ikke lyst på mat, og jeg vet ikke hvor sustainable det er, og jeg ser jo for meg at rettssakene kommer der også, hvis at et eller annet går galt, det er jo ikke bare med sånne medisiner. Vi får se. Du, vi har litt makrotall vi må ta unna også i dag, for SSB har vært ute med litt nyheter på morgenen, ikke bare Kongsberg Automotive. Vi har da fått inflasjonstallene for februar, konsumprisindeksen den er ute, endte opp 4,5% da på årsbasis i februar, det er ned fra 4-7 måneden før. Kjerneinflasjonen, som altså i Norge er uten uten energi og justert for avgiftsendringer, sånn er det. Den er da opp 4,9, har roet seg litt ned da fra 5,3 som vi så i januar. Dermed er da prisveksten ned andre måned på rad her i landet. Det er vel godt nytt for Ida Wollenbakke i Norges Bank. Rentemøtet om ikke alt for lenge, nå litt senere i mars. Og så er regjeringen også ute med litt nye prognoser i budsjettarbeidet sitt. Trygve Slagsvold Vedum, han venter en svært svak vekst i norsk økonomi også i år, og nå stiger også arbeidsledigheten. Mer om det kan du lese i artiklen til vår kollega Are Haram, som du finner på FA.no nå. Vi skal ta inn dagens gjest i det børsen starter ned 0,3%, og vi er tilbake rett etter dette.
Hvordan du tjener penger, det er egentlig i mitt hode, er å unngå de dårlige selskapene. Skadefri, det er jo den eneste ekte glede, eller hva man sier. Og da mener jeg at den er for høyt til å være bærekraftig, og at arbeidstakerne får et lønnsvekst som blir for høy. Og det ser vi nå over hele fjøla. Men det er klart, det er tøft psykisk, altså. Ja. Du har bare lyst til å bli i senga og vente på neste gang det blir mørkt. At Finansavisen skal ha en finanspodd, det var det kanskje på tide. Det var litt sånn der, hva man sier, har du laget bok av Ringnes her også, da? Ikke sant. I år er det 10 år siden Kjell Inge Røkkes Aker annonserte at oljeservice-giganten Aker Solutions skulle deles i to. Og siden den gang så har det skjedd mye i det Aker-sjef Øyvind Eriksen den gangen beskrev som en verktøykasse for kjøp og salg. Men under jubileumsåret 2024 så er det kanskje den største dealen av dem alle som skal skje. For i år kan gamle Movirt, nå kjent som HMH, som leverer bordutstyr, bli børsnotert. Martine Kvern, analytiker i Nordea Markets, velkommen til oss. Tusen takk. Vi får noe, altså hvor, dette har de snakket om lenge, men dette gamle Movirt, for å ta det historikken der, lavde bordpakker særlig, var stor på, de hadde en stor virksomhet på Sørlandet, som National Oil Varco. Det ble brutalt uten oljebremsen, tusenvis av folk ble sagt opp. Mm. Og så har de kjørt dette her sammen med Baker Hughes i en joint venture, som har fått dette nye navnet HMH. Riktig. Og så er det da spørsmålet om kanskje en børsnotering. Hva sier de i ledelsen i Akastor om dette nå da? Ja, det er jo et veldig, veldig spennende år. Det har jo vært snakket om dette her lenge, og det er jo fortsatt potensielt. Vi må jo se disse markedene også spille på riktig side for at man skal se dette her gå. Men det er jo et selskap som virkelig har forandret seg, og har liksom kommet fra den fasen de har gjort restruktureringen. De har rigget seg nå mer på vekstfasen. De har fått integrasjonen ferdig etter fusjonen mellom de to med Baker Hughes. Det er jo mye, mye ligger til rette for at man har fått et modent selskap som bør kunne tas godt imot av aksjemarkedet. Men så er det jo dette med å se at man ser riktig prising på resten av sektoren også, for at man skal få det til å gå. Det de sa sist var vel litt mer sånn, vi ser det inn i andre halvår av 2024, og det har ikke forandret seg sånn voldsomt, men gitt at man ser prisingen er riktig. Da kan jo det kanskje sammenfalle med en annen børsnotering i hvert fall oljeleverandørsfæren, nemlig Shearwater, seismikkselskapet, som jo har vært ganske åpne på at de jobber med det. De må lande en refinansiering først. Absolutt. Er det noe sånn som må på plass i HMH, eller er egentlig selskapet klart? Dette handler mer om markedet klart for en notering. Det er klart. De er jo ferdige med refinansieringen sin, så de er jo klare til å gå sånn sett. Så her er det jo med markedet som skal spille på riktig side, så er det jo spørsmålet hvem av de to som går først, om det ene utløser muligheter for det andre. Og så er det jo et annet selskap som de også har eierandel i, Ness Firecraft, som for så vidt er jo nærmere en notering enn HMH. Der er jo prosessen sånn sett ferdig, og man sitter vel egentlig bare og venter på når man skal trykke på startknappen. Ja. Og det er jo også innenfor offshore-biten, og kan jo legge til rette for at man i hvert fall ser at ok, hvis det går, da kan vi ta neste bit også. Du tok jo opp dekking på dette selskapet før jul, eller dere i Nordea, da. Kjøp 17, den ligger jo nå på en 11. Mm. Da skrev jo vi her i FA at her er det jo investorer som Arne Fredle, og Edvin Austebø, og Magnus Halvorsen, og Erling Braut Haaland, og det sitter jo en hel gjeng lastet opp, Karl Johan, og potensielt venter på en slags forløsning her, da. Hva er det de ser? Market cap her er 3 milliarder. De har tapt. I fjor tappte de 385 millioner. Året før tappte de 140 millioner, så tappte de 49 millioner, så tappte de 534 millioner. Det er bare tap på tap på tap på tap på tap. Hva ser Haaland i et taperselskap? Hva er det de taper penger på? Driver de å skrive ned verdiene og for at de skal børsnotere gode selskap? Hvorfor taper du så mye? Og det er jo store tap for et så lite selskap. Mm, absolutt. Og det er jo mye er jo drevet av for eksempel et Akoffs-selskap de har 50% eierandel i. Det ligger jo på litt gamle kontraktsrater. Ja, riktig. Ja. Så det vil jo være tap inntil de får disse båtene på nye kontrakter, absolutt. Men det er kjent, det vet man.
Så det jo, men ser man på HMH isolert, så jo dette, det har jo vært en periode hvor man liksom har snudd selskapet, du har fått hele den integrasjonen av ERP-systemene, ikke sant? Og nå begynner man å komme inn i den fasen hvor man ser hva slags lønnsomhet som ligger bak, fordi at hvis du ser på selskapet, så er det jo, kan du nesten se på en sånn lavbeta-spill på oljeservice-rigg-sektoren, fordi at det er rett og slett eksponert mot aftermarket sales. Det er masse smarte folk som har kjøpt dette, så da er det nettopp et value calculation som ligger bak her nå, og så er det sannsynlige trigger for at dette går bra. Så hva er nettopp et value her da? Hva er det, hvilke regnestykker er det som sirkulerer her ute på serviettene på festene? Ja, riktig. Du kan jo si at hvis du tar Akastor-prising i dag da, så er det jo relativt lite nedsiderisiko å investere i det, med tanke på at ok, du har Akastor, du har den prisingen. Hva er egentlig da implisitt? Et selskap som taper 385 millioner med market cap på 3 milliarder, det er jo tapper ditt penger i år også. Men hvis du da ser på hva HMH er priset på, da, så har du jo en implisitt EV/EBITDA på 2,5, hvis du gir en verdi til de andre selskapene også. Og la oss si at okay, vi sier ikke at det er noe som helst verdi på resten av holdingsene. Da er du på 4, og sånn sett en veldig stor discount til sine nærmeste konkurrenter som er børsnotert. Sånn så kan du si at det er 2,5 på et selskap som HMH, som egentlig har samme eksponering på offshore-biten som NOV, som er jo det nærmeste selskapet de kan prises mot, men fortsatt mye å hente på det landbaserte da. Ja, men når du skiller ut de gode tingene, så er jo resten bare sykehuset her. Det må jo inn i Aker, da, det. Ja, og det er jo det store spørsmålet, ikke sant? Hva skjer? Du har jo HMH potensielt listing, Nesna potensielt listing, og så har du disse druekontraktene som skal komme en eller annen vakker dag, men det er veldig nærme. Men resten, der de har masse små holdings i ulike selskaper, hvor lock-up går ut nå i nærmeste fremtid. Og da kan man jo se for seg en situasjon hvor man trekker resten inn i Aker-systemet, ja, for da har du jo egentlig målet til Akastor er jo at dette skal ut til aksjonærene. De skal jo ikke sitte på noe selv. Men hvem er det du titter på da, hvis du sier konkurrenter til HMH? Liksom, hvem er det man kan titte på for å ha en slags idé om hvordan dette her blir? Det er jo NOV, National Oil Well, Varco. Den er jo den absolutt nærmeste konkurrenten å se på. Spesielt, der er de ganske like på offshore-biten, men NOV er jo mye større inn mot landbasert også, selvfølgelig. Ja. Så en eller annen discount er jo rimelig, men at det skal være på dette nivået er jo ganske ekstremt da. Den gamle teknologidirektøren fortalte hun norske, Hege, var det ikke den het, i National Oil Well, som fortalte om at salget til Skifri i USA, hvordan det utstyret ble behandlet så dårlig at det ble jo salg hele tiden. Det er akkurat det, og det ser jo HMH også. Ja. Men altså, ja, så får vi jo se da, men det er, ja, for det er liksom, men hva, blir det bare utbetalt i utbytte, tror du? Vi tror jo absolutt. Er det noen fare for at Akastor vil sitte på litt av pengene her for å holde hjulene i gang i de andre virksomhetene? Nei, her tror vi vel at det er mest sannsynlig at man får det som aksjer, som utbytte i de som blir listet. Og så har man jo sånn som drukontrakten, det vil jo være for å nedbetale den gjelden de har nå, og for å restrukturere. Absolutt. Det er jo masse gammel moro fra før oljebremsen som man sitter og ryddet opp i her over år da. Men den MEH, den har vi jo hørt om skal komme på børs i 10 år snart. Ja. Men du fikk jo oljebremsen, så kom pandemien, det har jo vært... Ja, men det er jo ikke emisjoner, det er jo ingen emisjoner for tiden. Hvorfor skal lykkes med denne her da? Det er jo en sånn der, akkurat sånn som i corporate finance-avdelingen, det er en sånn skuff da, når du ikke har noe annet, og så drar du frem den der, men da er det prosjektet man jobber med, for det er et sånn evighetsprosjekt. Ja, ja, men jeg sier det er flere som jobber med det. Du vet du aldri kommer i mål, mens andre ting da, så er det liksom nei da. Denne kan du jobbe med, for corporate finance-avdelingen har alltid arbeid, for du kommer aldri til å bli stoppet, du kan jobbe helt gjennom nedgangskonturen, bare jobbe helt gjennom den der, for det skjer aldri noe, da har du noe å gjøre. Ja, det er det, men det er jo noen som hele tiden prøver åpenbart. Shearwater ene, GV Nova for nymannskap er noe annet. Det er et annet som aldri kommer. Ja, ja. Nå er det aprilside, da. Vi får se. Ja, det er ikke 1. april dette her, altså. Hvis ikke jeg leverer 2. april, 2. april er det du får de aksjene. 2. april, da får du den. Ja, 2. april, da får du de aksjene. Så 1. april blir bare en test. Det er jo mandag etter påske, så det er jo stengt. Men de hadde kanskje tatt 1. april hvis de ikke vennene, vi får se. Men apropos grunnen til at jeg spurte om litt hva som da eventuelt skjer med HM, og er jo at ikke det blir sittende på konto i Akastor, er jo fordi det er mye penger på en annen konto i Aker om dagen, nemlig i Aker Solutions, hvor du har kjøpt 55
som kursmål eller dere i Nordea. Det virker som det går egentlig veldig bra med Aker Solutions. De guider jo 15% omsetningsvekst i år, i motsetning til Subsea 7, hvor det kan bli alt fra nullvekst til vekst, så virker det å gå unna. Men de fikk seg en ordentlig smekk på fingrene da de slapp de tallene, og så ringte jeg rett rundt, og det virket som alle pekte på disse 3 milliardene som er på denne snart famøse sparekontoen hos finansdirektør Ida Reikrem. Vi tror... Hvordan tolket du det, hele den seansen der? Nei, vi tror jo mange hadde nok ventet at det skulle blinke litt større tall når man åpnet den powerpointen der. Og at, altså på resultatene tenker du på? På resultatene, ja. At man skulle, ikke på resultatene, men at man skulle få mer utbytte. Ja, sånn, ja. At mer skulle bli utbetalt med en gang. Og så kom ikke det. Men så skal det jo sies her at det er jo ikke sånn at pengene er borte. Og de er jo ikke planer om å begynne å investere i masse store... Altså, de sitter der, og guidingen er jo oppgradert til nå 40-60%. Så jeg tror man heller må smøre seg med litt mer tålmodighet og se at dette her kommer over tid. For du kan jo si at en viktig del av det å ha disse pengene på konto, da, er jo det skaper et enormt konkurransefortrinn. Spesielt når man skal ut og vinne nye kontrakter, så er jo dette her en viktig faktor. Og de har jo brent seg før under oljekrisen, ikke sant? Og det å ha en liten buffer, det er jo å forvente. Og samtidig som man skal se en liten reversering på arbeidskapitalen der, ja, med tanke på hvordan prosjektene nå blir strukturert. For det er jo der du har den der 15% inntektsguidingen. Det er jo nå Aker BP-prosjektene skal komme, og man skal begynne å ta ut... De kommer andre siden av plassen på Fornebåt. Disse 3 milliardene er jo de pengene som Karl Petter Løken og Ida Reikrem opparbeider når de rasjonaliserte kverner. Og det er jo samme pengene som står på konto. Er det bare liksom, det var jo aldri noe snakk om noen penger før de gutta klarte å effektivisere kverner. Jeg tror folk var sjokkert over hvor mye penger det kom på konto. Så kom det krav om utbytte, og da ble det fusjonert inn med Aker Solutions for å stoppe det. Ja, de bytte det utbytte i kverner før... Nei, men det var ikke, de fikk ikke det store utbytte, det var alltid... Men det var jo litt, vi skal huske det, det var en litt betent eierstrid, eller eiersituasjon den gangen, fordi at vi fikk nemlig et selskap, eller en gruppe som heter Hightech Vision inn fra Rogaland, som kom og skulle kjøpe seg inn i Kjell Inge Røkkes butikk litt lengre opp langs kysten. Ja. Men de må jo få penger, de er jo like snitt. Ja, det, jeg bare påpekker at det var litt diskusjoner på eiersiden der, for jeg vet ikke om alle var orientert om at Hightech Vision skulle komme inn. Ja, det er i hvert fall en renere situasjon nå, og det som er litt interessant er at hvis man ser på selskapet nå, så har du har jo kvernebiten, men du har jo også Aker Solutions sammen. Så komboen av de da, hvis man så på kverner back in the days, det var liksom marginer på 6-7%, 5-6. Og så har du jo nå både consulting-biten, du har engineering-biten på toppen, ikke sant? Skaper merverdi. Du har også en, på en måte, en fin sånn eksponering inn mot MMO som bare ligger der på siden. Og så har man på kvartalet, som det var veldig lite fokus på, så har du jo ordreinntaket, består jo av masse pre-survey eller feed, da, som gir jo grunnlag for nye kontrakter inn i fremtiden. Så det er jo sånn operasjonelt sett så ser jo ting veldig bra ut. Og så må man bare på en måte få lov til å slikke litt sårene og se litt hvordan dette her utarter seg med cashen som ligger på konto. Men pengene er jo der, og det skal prioriteres aksjonærene på sikt. Men altså, nå er vi jo midt på 30-tallet på Aker Solutions, så dere har kjøpt 55. De 20, det er ganske stor lang vei opp dit, altså. Det er det. De 20 kronene, hvor er det de skal komme fra? Fordi at det begynner å bli gode tider i oljeservice igjen, og at det er kraftig vekst, og marginen er på vei opp. Mm. Det er jo de fleste kjent med. Mm. Oljeskattepakkeprosjektene, altså Yggdrasil og Fenris, og alt dette som Aker Solutions jobber med, det er jo kjent. Hvor er det disse 20 kronene kommer fra da? Er det at liksom bedre marginer rulles inn, eller er det? Ja, det er jo hovedsak at du får denne uptikken i marginene. Og så er det jo, de sitter jo fortsatt med en liten eierandel i OneSubsea. Her på dette kvartalet så leverte jo 19% i EBITDA-margin. Og det var jo et kvartal som preges av integrasjon, oppstart, det aller første kvartalet i selskapets historie. Og ser man da på en måte pair mot Subsea 7, da, så skal jo ikke det, kan man ikke si at det er så dårlig. Og her er det jo oppsidepotensial når man får ut synergieffektene også. Og dette vil jo være noe som tilfaller Aker Solutions fremover også.
Og så har du jo, som du sier, denne uptikken i marginene som vi skal se i 2024, har vi jo ikke sett før. Og det vil jo være viktig å se. Og så har du consulting-biten som ligger i ganske stor vekst på siden som skal trekke selskapet oppover. Og det som er et interessant, ref det Kværner-spørsmålet, hvis man ser på prisingen av det, så var jo det rundt 3,5. Og du ser jo litt av den samme prisingen på stubben nå. Så sånn sett kan man i hvert fall si at nedsiderisikoen bør jo være ganske minimert. Hvis man sier at man har både en consulting-bit og har mye sånn high value-add services på toppen som man kanskje ikke hadde før, og et renere selskap, og som også ligger inn i en oppgangssyke man ikke har sett på samme måte som tidligere. Jeg tenkte på det, er vi ordentlig heldige året, så får vi børsnotering av Able også. Ja, det har man virkelig for. Som Feid har vært utenomensert tidligere, eller er vel lagt i skuffen. Vi får se om de drar opp den nå. Nå høres ut som en corporate finance-medarbeider på et mandagsmøte, altså. Alle håpene som kommer fram. Ja, vi må jo være optimistiske på en mandag, vet du, så de har litt å drive med nede i Vika og Aker Brygge fremover. Men si litt om investeringsbehovet i Aker Solutions nå, da. For jeg tenkte som, man får jo litt sånn feelingen at her blir de nesten rammet av en litt sånn Equinor-effekt vi så på kapitalmarkedsdagen der. Mm. Hvor det går egentlig ganske bra. Der i går kuttet jo utbyttene, som var litt populært, men det er jo hele den omvridningen til fornybare, og hva gjør de med alle disse pengene? Og den skepsisen som sto rett ut, og det virker jo litt som det samme her, at her sitter de med veldig mye penger på konto og får blikket dette utbetalt, og da får man en litt sånn her investorskepsis nesten. Er det liksom noen store investeringsbehov i Aker Solutions? For du nevnte at du tror ikke på noen store oppkjøp. Og vi vet at kaianlegget på Stor, det har de oppgradert til å takle Hywind-tappen og andre prosjekter tidligere. Er det noen sånne store utgiftsposter som disse pengene kan gå til? Nei, altså det er jo først og fremst denne reverseringen av arbeidskapitalen på nesten 4 milliarder gjennom 2024. Det må man jo sette av noe penger til for å klare å håndtere dette. Men i tillegg så har du jo, hvis man ser på dette med fornybarbiten, da, så kan du jo si at de har jo aldri, se på backloggen nå, den er jo kjempehøy. Den har aldri vært så høy. Så de har jo en veldig god anledning til å kunne være litt mer picky på hva de velger, og heller velge riktige prosjekter som driver riktige marginer, som har riktig kontraktstruktur. Det er jo veldig viktig med alle disse samarbeidspartnerne, og det skal ikke undervurderes, fordi at du får den der ekstra effekten på kontraktene med at de har, det er mye oppsidepotensiale, og du sikrer god leveranse gjennom hele perioden, ikke sant? Men det å kunne være litt forsiktig med hva de velger, og ikke måtte ta på seg hva som helst, spesielt i mot fornybar, det er jo viktig, og det er jo noe av fordelen de sitter på nå, da. Til slutt, du dekker jo Nordkonsult og Multikonsult også. Vi har jo hatt, det er ikke så lenge siden Nordkonsult kom på børs. 50% opp, ja. Karl Johan, ja, Egelhågen har vært her to ganger. Først ved børsnotering, og så etter sin første kvartalsrapport. Han var lur. Det var viktig å ikke prise dette her for høyt, og det gjorde han. Så det han repeterer, Yara, og da vil alle elske Nordkonsult til evig tid. God start. Og folkaksjen. Folkaksjen. I hvert fall ansattaksjen, får vi jo si. Det er viktig å få en god start. Men du har en kjøpsanbefaling på begge to, men si litt om forskjellene på disse to, da. For man kan jo tenke, ok, to konsulentselskaper på børs, og de driver med byggeprosjekter og ingeniørarbeid og alt mulig rart, og offentlige utredninger. Da. Det er det. Det er to gode selskaper, begge to. Men er det, hva, er det som, hva vil du se på som de store forskjellene mellom disse her? Det er vel litt markedseksponering og hvordan man jobber. Det som er litt interessant med Nordkonsult er jo, du har jo, ja, den har jo gått kjempemye, men det var jo fra et veldig, veldig lavt utgangspunkt. Så hadde man tatt en høyere andel av rangen, så har det ikke gått så mye allikevel. Vi ser jo på, Nordkonsult har jo liksom hele tiden kneppet ligger marginer. De har hatt de mest stabile marginene i hele sin peer group også, hvis man ser på Sweco og Afri og den gjengen der. Så det er jo den kontinuiteten vi ser at de har jo ikke. Multikonsult har en litt mer ruglete oppkjøpshistorie, og de har mer å bevise. De har klart å snu skuta, og nå må de bevise at de på en måte kan holde den der også.
Og Norconsult har jo ikke det samme utgangspunktet. De har jo hatt levert stabil vekst, stabile marginer hele veien i en lang, lang, lang periode. Altså, Multiconsult har jo verdensrekord i å bli utskjelt på Dagsnytt 18 av stortingspresident Olle Mikk Thommessen, som i forbindelse med garasjen i Stortinget mente at det ville vært nyttig om de ansatte som ble ansvar for prosjektet leste brukerhandboka fra Maxbo før de satt i gang. Fordi det var helt basis ting. Men sånn er det når du ønsker å være byggherre selv og ikke vil andre gjøre jobben for det, så går man på sånne smeller som det her. Ja. Så han har jo litt å lære han også. Eller vi skattebetaler ikke på en smell der. Ja, ja. Ja, men de bruker våre penger. De syns ikke vi har råd til det. Men hvor går... Men det er absolutt et solid selskap det også, men det er en annen eierstruktur. De vil jo alltid ha denne stiftelsen på siden. Det har ikke Norconsult. Og ser du på prisningen i dag, så ligger jo egentlig Norconsult faktisk bare kneppe under Multiconsult på EV-bita. Spørsmålet er det fair? Hvis de hele tiden har på en måte vist denne, hele tiden vært litt bedre på operasjonell performance, så vil man jo kanskje tenke at det vil være fair med en premium. Og sånn sett er det jo mer å gå på i dette selskapet her. Og her er det jo, altså utsiktene ser jo bra ut omtrent på alle hold. Så butter det litt i det private eiendomsmarkedet, men her er det jo liksom verdt å nevne at det er veldig, veldig liten andel av begge to sine porteføljer. Så det at det skal være alt for stort fokus der er kanskje ikke fair. Men du har jo det mye større Sweco. Sweco har 41 milliarder i market cap, og Norconsult har 8, og Multiconsult har 7. Og jeg så Sweco i en annen avis her, var ute på over to sider og sa de skal ansette massevis av folk. Presser ikke det lønningen opp og kostene opp for begge selskapene, både Norconsult og Multiconsult? Absolutt. Altså det unge ansatte du får tak i, det er press. Og det er jo litt paradoksalt når du vet byggenæringen sliter, hvorfor de skal ha så mye folk. Men det må jo være offentlige prosjekter de skal gjøre da. Mye offentlige prosjekter. For Norconsult er jo det helt liksom ekstraordinært. De har jo en stor offentlig eksponering, både direkte og indirekte. Og infrastruktur og energi. Energi spesielt er noe som driver alle sammen, og er en viktig, viktig driver for etterspørsel for disse selskapene. Og det du kan si da er jo at Norconsult er jo veldig godt posisjonert for å få til dette her. Fordelen deres er jo, du får jo en litt sånn ekstra effekt, ikke sant? De er nummer én i Norge, de er høyt oppe i Norden. Det er et ønsket sted å jobbe, både for de som er nyutdannede, men også for senior. De ligger jo på topp, blant med Kongsberg-gruppen og Equinor som steder du har lyst til å jobbe. Så sånn sett har du jo ikke det problemet der med at du ikke, det er ikke mangel på folk som har lyst til å jobbe hos deg. Men samtidig, du skal kjempe om de samme skarpe hodene. Hvor stor er Sweco i Norge i forhold til Multiconsult og Norconsult, sånn cirka? De blir vel på nummer tre, så Norconsult er størst, og så har du Multiconsult, og så videre og så videre. Og selvfølgelig, de er jo mye større enn Norconsult. Men ser man på marginene som ligger inne i 2024, så forventer nå konsensus det samme for begge to på sånn 9,5%. Så muligheten er jo det samme, og vi ser jo virkelig som Norconsult som vår topppick inn i dette året. Både for Norconsult og Multi, men også når man ser på Afri og Sweco. Og hvordan håndterer de egentlig, litt som Karl-Anne inn på den nedturen i bygg og anlegg? Klarer de liksom å vri folkene sine over på andre prosjekter og aktiviteter, sånn at ikke liksom inntjeningen og... Absolutt, de har jo en de har jo en veldig god organisering av folk som gjør at det kan flyttes over. Man er ikke støkk med den organiseringen man har, og hvis man ser større etterspørsel på infrastrukturprosjekter eller for eksempel energiprosjekter, så har man muligheten til å flytte folk over der. Og så har man sett tegn til at det begynner å åpne på eiendomsbiten også. For Multiconsult har det jo spesielt investeringer i forsvar og bygninger og mye som skal oppgraderes der. Og for begge to så er det jo spesielt denne oppgraderingen innenfor energieffektivitet i bygninger. Veldig, veldig viktig, og undervurdert marked sådan.
Ser du noen tegn til at Nordkonsult og Multikonsult organiserer aktiviteten sin mot forsvaret i egne underselskaper der de ikke konsoliderer det inn for å skjule hvor stor aktiviteten er? For det gjør man i USA. De store INC-selskapene har selskaper, de konsoliderer ikke. Er det sånne ting på gang i de selskapene her også? Ikke noe spesifikt som er kommunisert utad, hvertfall. Okay. Får vi se. Ja. Jeg tenkte på, du vet, i Aker var det veldig mange kaller på en periode. Det var Kalle Løken i Kverner og Kalle Ersvik i Aker BP, og vi har en Kalle Kjelstad i Akastoros. Vi får se om han leverer. Jeg skrev en sak om det en gang, det var litt julehumor eller hva med Akersystemet. Martine Kverner Nordea, tusen takk for at du kom til oss. Fortsatt god børsuke, får jeg si. På tampen av sendingen så tenkte jeg bare å nevne at mens det er en god del rødt nedover Europa, så har Oslo Børs karret seg opp i pluss, ligger så vidt opp til 1280 poeng, nå 0,05% i pluss. Et par analytikeroppdateringer det er verdt å merke seg på tampen her. Atlantic Sapphire, Sparebank 1 Markets, nedgraderer fra hold til salg på oppdretteren som driver på land i Florida. Kutter kursmålet ned fra 1,40 til 0,65. Aksjen etter fredag på 1,07. Og så er det offshore-næringen da, Doff Group. Fredag tok Clarkson Securities opp dekning med en kjøpsanbefaling på offshore-rederiet som gjorde børs-callback her i fjor vår. Kursmål 100 kroner. Ingen andre meglerhus går høyere enn det foreløpig i hvert fall. 69,40 endte Doff på fredag ettermiddag. Det var børsmålen for denne mandag 11. mars. Husk å få med deg økonominyhetene 14.30 i dag. Da skal vi snakke om eiendom og få en forvalter fra Sverige på besøk. Og så får jeg si, Karl-Han, det blir jo børskveld i kveld også på Gimli Kino. Det er fortsatt noen få billetter igjen hvis man skynder seg. Ja, det er ikke mange, tror jeg. Det blir trangt nå. Ellers så får jeg si det kommer. Vi skal slippe disse seansene i podcasten utover påsken også etter hvert. Så hvis man ikke kommer med i dag, så blir det sjanse for litt repriser. I mellomtiden så får du som alltid siste nytt på FA.no gjennom hele dagen. Ha en riktig god mandag og uke alle sammen. Vi ses.